Velkommen. Vi skal i denne filmen se på parameterfremstilling for et plan. Vi har tidligere sett hvordan vi kan fremstille et plan ved hjelp av en ligning, men vi kan også fremstille et plan når vi har oppgitt litt informasjon, for eksempel om tre punkter som ligger i planet, eller to ikke-parallelle vektorer som ligger i det samme planet. Vi har en figur her som viser litt hvordan vi tenker. Her har vi det grå planet beta, så har vi oppgitt tre punkter, A, B og C, som ligger i det samme planet, og så et tilfeldig punkt P som også ligger i planet beta. Og her ser vi at ved å kombinere A, C-vektor og A, B-vektor, så kan vi ved å gange av disse vektorene med ulike skalarer alltid nå fram til punktet P. Og ved da å variere disse parameterne vi ganger A, B-vektor og A, C-vektor med, så kan vi da nå alle punkter på dette planet. La meg tegne det rett ovenfra. Vi tenker oss at vi har et punkt A, og så har vi et punkt B, så har vi et punkt C som ligger i planet beta, og så har vi et tilfeldig punkt P, X, Y, Z, som også ligger i planet beta. Når vi har informasjon om disse tre punktene, da er det jo en ganske grei sak å lage vektorer mellom punktene. Her har vi AC-vektor, og her tegner jeg inn AB-vektor. Hvis vi nå skal bruke disse to vektorene som ikke er parallelle til å komme oss fram til punkt P, så kan vi gjøre det ved å legge de sammen, og da ser vi at her må vi faktisk gange AB med et tall som er litt mindre enn 1, fordi at vi trenger, hvis vi skal legge til en vektor som er parallell med AC her oppe, så havner vi for høyt oppe. Og så trenger vi en vektor som er parallell med AC, men en god del lenger. Og da ser vi at et eller annet tall ganget med AB pluss et eller annet tall ganget med AC gjør at vi kommer ut på punkt P. Så hvordan gjør vi så dette i praksis? Jo, tanken her er at vi lager oss en posisjonsvektor som vi kaller for OP. Den posisjonsvektoren, OP, den skal beskrive planet beta. Og OP, hvordan får vi til den? Hva er OP? Jo, den kan vi få til ved å ta posisjonsvektoren til punktet A, OA-vektor. Pluss vektoren som går fra A til punktet P, pluss vektoren som går fra punktet A til punktet P, altså AP-vektor. Da ser vi OA-vektor pluss AP-vektor. Da havner vi ut på punktet P, som er der hvor OP peker. Og så skal vi jo da finne en litt sånn smart måte å uttrykke AP-vektor på, og da tjuvstartet vi litt grann i stad, for vi ser at AP-vektor, det er jo en kombinasjon av AB-vektor og AC-vektor, bare med ulike lengder. Da skriver vi at OP-vektor, den er OA-vektor, pluss, da bruker vi det vi introduserte her. Dette er jo AB-vektor, men med ganget med en eller annen parameter. Her ser vi at vi måtte gjøre den litt kortere, så da er T litt mindre enn
enn 0, men poenget er det samme. Og så må vi legge til AC-vektor, men også denne gangen med en parameter for å få den litt lenger. Så den blå her oppe, det er S ganget med AC-vektor, og den lille, tynne blå her, det er T ganget med AB-vektor, slik. Grunnen til at vi gjør det her, er at vi nå har to parametere, nemlig T og S. Og hvis vi lar disse gjennomløpe alle verdier, så hvis vi lar T og S gjennomløpe alle verdier, da vil disse nå alle punkter i planet. Og slik sett så vil OP-vektoren flytte seg rundt på alle punkter i planet, og på den måten beskrive planet dette.